Jeg heter Eirik Haugen, til daglig nyhetsredaktør I Varden, og damen ved min side Sissel Gran, som psykolog, terapeut, forfatter, ikke minst. Jeg må jo si at jeg har vært på biblioteket og lånt Kjærlighetens tre porter, som Sissel har skrevet. Men jeg må innrømme at jeg fikk et ganske skjevt blikk av bibliotekaren når jeg kom inn og sa at vanligvis låner vi ikke denne boka ut til menn over 40 år. Ikke det som målgruppa for denne her, men ok, du skal få den allikevel. Så må vi ta en liten runde på deg. Men jeg tenkte først vi skulle røpe en liten hemmelighet. Som veldig hyggelig for oss som sitter her I kveld, for du jo telemarking, det. Ja. Ja? Ja. Og alle sier liksom at hun har praksis der, og Oslo ja, ja. Og de tingene, men du ekte telemarking. Jeg født på Luther, ja. Det jeg, altså. Ja. Og I dag så har søsteren min og mannen min og jeg, vi har vært en runde I Porsgrunn og tatt bilder av huset jeg vokste opp I, og var egentlig der vi bodde fra jeg var 0 til jeg var 1 år. Der bodde bestemoren min, Jenny Margrethe Gran. Som var dameskredder I Porsgrunn. Jeg var 11 år da hun døde, så jeg var masse der. Det var fantastisk å se at huset sto, og at det var helt nydelig renovert. Jeg tenkte det sikkert en blokk der, eller noe sånt, men det var det ikke altså. Løkkeveien 8, veldig pent hus. Det var fremdeles fint. Det var så fint, og det var så rørende. Vi fikk komme inn I hagen og kikke, og det var ordentlig flott. Altså. Så jeg hadde vært her hele dag rundt på hjemtraktene. Du vet at det var en undersøkelse for noen år siden I NRK, som et utvalg som het Identitetsutvalget, og de snakket om, finnes det fylker I Norge som har fylkesfølelse? Mm-hmm. Og de konkluderte den gangen med at det ett fylke som har det, og det Telemark. Okay, ja. Fordi at her kaller man seg for telemarkinger, og her sitter en ekte telemarking. Yes. Det synes jeg vi skal gi noen applaus for, rett og slett. Men du, hvis jeg skal presentere deg, ja. Så tenker jeg ofte at kanskje du skal ta oss litt gjennom det selv også. Fortell litt om Sissel Gran. Sett med dine øyne. Ja, altså nå begynner jeg å bli en ganske eldre dame på 66 år. Og da kan man gjøre hva man vil, vet du. Og det fint. Og jeg har byttet liksom beite noen ganger I løpet av livet. Jobbet I mange år så jobbet jeg med rusmisbrukere og folk med svære avhengighetsproblemer. Og var ansatt på Ullevål sykehus, og jobbet også der med par med alvorlige heroinproblemer, heroinavhengighet. Det var interessant å forsøke, eller det var viktig å forsøke også å gjøre deres kjærlighet til et verdighetsprosjekt, da, for det skal mye til egentlig. Så det startet jo egentlig der, den store interessen for par, hvis vi ikke da skal gå langt tilbake da. Altså oppvekst på 50-tallet, hvor mor og far, var de et kjærestepar, eller var de bare et foreldrepar? Det var veldig andre tider, ikke sant? Det var få skilsmisse, folk holdt sammen på de hvite knokers prinsippet. Altså, faren min sa, de hadde jo ikke bra, mine foreldre, hvorfor tror de jeg blitt terapeut, liksom? Parterapeut. Og det, hans motto var liksom, har du tatt fanden på ryggen for å bære den fram? Og det var jo mor da, ikke sant? Så det var jo ikke alltid en fest og en glede I heimen, men jeg lærte mye av det. Jeg lærte veldig mye om, hva skal vi si, om at mye kjærlighet kan være ganske smertefull, men likevel veldig viktig. Og med mye bra inni alt det vonde. Og at det at det sterk utholdenhet I mange forhold. Og jeg lærte en annen viktig ting, det at at hvert parforhold et hemmelig forbund, rett og slett. Altså vi kan ikke egentlig vite hva som foregår I et forhold, I et ekteskap. Vi kan tro at vi vet det. Altså, voksne barn kan tro at de forstår hva som foregår I foreldrenes parforhold, men vi gjør ikke alltid det, altså, for det er på en måte et forbund mellom de to. Så når venner prøver å ta stilling eller prøver å ta parti I parforhold, hvis det vanskeligheter og sånn, vært utroskap eller sånt, og kommer med såkalt gode råd om hva man bør gjøre, så det ofte bom, altså. Ofte bom, for de vet faktisk ikke noe om det emosjonelle båndet som kan være veldig sterkt I et forhold, selv om det smertefulle greier på gangen der. Det lærte jeg mye av min oppvekst. Ja. Og så har du jo sett, altså, hvordan I verden holder man ut år etter år etter år og ser det ene dårlige forholdet til det andre? Og du tenker sånne stakkars folk som meg, ja. Ja, nei, ja. Ja, altså det vel også det at man kan få nå et metningspunkt på det også, for jeg har jo jobbet med par I veldig mange år etter at jeg sluttet I russektoren, jobbet med leder I mange år, og så begynte jeg for alvor å jobbe med par og egen praksis. Og nå kjenner jeg at jeg trapper det litt ned.
fordi jeg skriver mye mer. Jeg tenker at jeg må ha en ny kurs sånn hvert 15. år da. Så må jeg liksom, eller 20. Nå vet man jo ikke hvor lang tid har man nå. Så Ida, man må kanskje skynde seg litt grann hvis man skal liksom få et, enda et liv. Med kanskje litt ny kurs, så nå blir det mer skriving, tror jeg, og mindre, litt færre par I sofaen på hjemmekontoret mitt de neste 10 årene, hvis jeg tør å tenke 10 år frem. Da. Ja, det blitt, og så har det blitt noen bøker etter hvert. Blitt noen bøker, og det blir flere, kanskje? Da? Ja, jeg driver på med det nå. Mm. Ja. Så jeg kan ikke si noe om det, for da blir det aldri noe av. Men hvis du trekker et 10-20 års perspektiv, så jo det ganske innenfor. Kunne, hvis jeg så heldig, så skulle jeg klare å komme I mål med en til I hvert fall. Ja, ja mm. kanskje to. Ja. Vi får se. Ja. Og så sitter vi da på scenen. Vi har akkurat vært vitne til dette stykket, og jeg må si flere ganger underveis, så tenkte jeg at Kurt, det jo Sissel. Ja. Hva tenker du da etter å ha sett det du har sett her? Ja, det godt observert, og det veldig riktig, tenker jeg. Fordi Kurt kommer jo inn, han får jo en forferdelig posisjon. Altså han havner jo I hjelperens rolle, ikke sant? Og hjelpere kan noen ganger få en helt umulig rolle, altså... Han prøver jo å megle, han prøver å forstå, først så prøver han å forstå hva som foregår, og det det vi gjør når vi jobber med et par, for det et skikkelig kraftfelt, alle parforhold, hvis ikke det sånn veldig stille og veldig resignert da. Men jeg har jobbet med veldig mange sånne dynamiske par og skuespillepar og sånn, og det omtrent sånn. Det skikkelig, og det har jeg sagt meg selv, det skal jeg ikke gjøre mer, fordi de må gå til en annen, jeg orker ikke mer av det. For det så voldsomt, fordi jeg så veldig gode på å ta I ordentlig, vet du, ja. Og veldig ute etter vittne på at den andre det, altså, svindelen, ikke sant? Og det å roe ned sånne par, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har stått, altså, jeg har stått for å roe ned sånne par, og jeg har ropt høyt noen ganger, eller visket, sånn som lærere som litt smart de gjør, når de bråker I klassen, så visker læreren, ikke sant? Fordi da hender det at det roer seg, ja. Men det veldig mye sånn, det må drives mye sånn, det så dere, altså, du så jo hvordan Kurt drev med håndspåleggelse hele tiden. Han prøvde liksom å roe dem ned, og det også litt sånn som du gjør som terapeut noen ganger. Når folk I ferd med å lette eller mister seg selv, så må man noen ganger rett og slett med fysisk forsøke å roe. Men det som er fryktelig noen ganger når du en hjelper deg, og du kan bli en ubehjelpelig eller en hjelpeløs hjelper, ikke sant? Og det blir jo Kurt blir en hjelpeløs hjelper som ikke klarer å håndtere, og som blir helt dradd inn I det til slutt, og blir en del av det demoniske, altså den grunnscenen, den demoniske grunnscenen. Og det jeg nødt til å nevne en bok som ikke min bok, skjønner du? Fordi en kollega av meg som heter Per Isdal, som psykolog, har akkurat gitt ut en bok som heter Smittet av vold. Og det en fantastisk bok som en god bok for alle hjelpere. Om du ambulansesjåfør, om du jobber I utrykningsvirksomhet, om du jobber I NAV eller barnevernet, eller på sykehus, eller om du parterapeut, psykolog, hva som helst. Alle som jobber i det grusommes nærhet, sier Per, kan smittes av vold og få skader av I alt for mange år og alt for lenge og arbeide med mennesker som sliter eller som voldelige eller som ja, som det som vi har sett her I dag og det har han jo skrevet en bok om også utifra egen erfaring med å føle seg smittet av vold og symptomene på det at man blir sliten man blir litt kynisk man blir lei man ser mørkt på det alle sånne ting som jeg tror veldig mange hjelpere av alle håndeslag kan kjenne seg I nærheten av noen ganger og så jeg vil anbefale boken hans hvis det noen hjelpere her ja. Vi kjenner jo godt igjen også det at man prøver å få terapeuten eller hjelperen over på sin side. Yes. Ja. Mm. Tenkte man det? Skal jeg si det? Altså, for hun sier jo det, Alice, se hvordan jeg har det, ikke sant? Se hvordan han og han prøver på sin side å vise frem denne demoniske konen, ikke sant? Så, og stakkars Kurt, han dras imellom, for han jo ikke en profesjonell hjelper, han jo bare den stakkars fetteren, ikke sant? Og han greier jo ikke å stå opp for seg selv og si, dere, folkens, dette her,
det är inte jag med på. Stek I deres eget jävla fett, ikke sant? For det är det han borde sagt. Stek I fettet. Goodbye. Och så borde han bara rømt av gårde för att rädda sitt eget vett och sin egen hälsa, men han är allerede da. Du ser ju den första scenen hvor han står ju länge utanför scenen och vill inte in I det, ikke sant? For han skönjer ju att det är farligt. Og det jo sånn for terapeuten noen ganger, vi gruer oss jo til enkelte par som skal komme. Og liksom må ta litt sånn før de kommer og sånn, og hvis de melder avbud, så det sånn, åh, gudskjelov, liksom. Det fælt å si det også, men det litt sånn. Men han, du ser at han tar et kjempesvært skritt når han skal gå inn over den stokken. Han orker nesten ikke å gå inn der, for han vet at han havner I en farefull situasjon, ikke sant? Godt beskrevet. Men har du det også sånn? At du veksler mellom og på en måte skal vi si holde med den parten gjennom en time eller flere dager eller det sånn at du klarer å holde den neutralitetsrollen? Jeg tror jeg sleit mer med det før, men nå har jeg sånn veldig sånn selvinstruksjon om at jeg må elske begge to. Og det får jeg ganske bra til, altså. At jeg kan liksom, fordi jeg driver av veldig med det vi kaller A-en og R-en. A-en å anerkjenne de følelsene. Jeg skjønner at du sint. Jeg forstår at du forferdelig lei deg. Jeg skjønner at du, grunnen til at du roper nå, eller at du sier så stygge ting, fordi du dødsfortvilet. Du føler at du kommer ikke gjennom lydmuren hos mannen din, og så videre. Det liksom anerkjenne alle følelser som kommer. Og reflektere, det R-en reflekterer. Jeg ser at når du gjør sånn, når du trekker deg unna, så ser jeg at du egentlig vet ikke hva du skal gjøre, du føler avmakt, du føler hjelpeløshet, ikke fordi du kald, fordi du hard, fordi du ikke bryr deg om kona di, for det tror hun ikke sant, når han gjør sånn. Så tenker hun, fy fader, og da vil hun si at du bryr deg ikke noe om andre enn deg selv, og sånne fine ting. Og da må man jo si, jeg skjønner godt at det sånn du tenker, men du skjønner, ikke det som foregår nå? Skal jeg fortelle deg hva som faktisk skjer I denne situasjonen? Du interessert I å vite det? Ja. Så jeg kan ikke få det opp på min side? Nei, du får det ikke an, det. Altså. Jeg prøver I hvert fall å unngå det. Ja. Men det vi ser her I dag, det et snev av virkelighet I det også? Altså, vi så stygge mot hverandre som vi ser her I dag? Var det jeg aner hva som kommer. Hva tror du svaret er? Ja, ledende spørsmål. Ja, ledende spørsmål altså. Ja, mange sier ikke stygge ting til hverandre, for de har ikke det I seg på en måte. De er siviliserte, altså de vokst opp I pene hjem hvor de ikke skriker ting til hverandre, men mange sier fryktelige ting til hverandre. De stikker hverandre med kniv, ikke sant? Sier fryktelige ting, altså sånn som hun sier, du har flass I barten, ikke sant? Det sånne grusomme sårene, du får legge hånden din der, og legge den der. Ja, nei, du har pølsefingre. Ja, ikke sant? La merke til det. Pølsefingre, ja, for Kurt har mye lengre hender og lengre fingre enn du har. Sånn ydmykelser, ikke sant? Sånn, kan jeg liksom stikke deg... Litt sånn rett I hjertet så gjør jeg det, fordi par som har vært sammen lenge og som har såret hverandre mye, de kjenner hverandre godt, vet du, og de vet akkurat hvor de skal liksom vri kniven rundt for at det skal gjøre vondest mulig. Så det mye av det der, ja. Men hvorfor blir det sånn? Det fordi det står så mye på spill, eller? Ja, hvorfor blir det sånn? For det jo ikke sånn fra starten. Skuffelser, parforholdstraumer, du var ikke der da jeg trengte deg, du sviktet meg I nødens stund. Du lot meg ikke få den teaterkarrieren, du dro på forretningsreise da jeg, da faren min døde, og det du sa I det du dro, det var at men han jo død, jeg kan ikke gjøre noe med det, altså, han glemmer ikke sånt, og det ligger der og myrrer, og hver gang det vanskelig I forholdet, så kommer dette opp, altså, sånn at det starter et sted, så disse har jo hatt, her det traumer I bånd, altså. I parforholdet, ikke sant? Her har de skuffet og såret hverandre, kanskje fra starten, og så det også kanskje sånn at hun ville egentlig ikke ha ham. Men det var kanskje et godt parti, som det, for dette jeg skrevet, dette kom ut I 1901, ikke sant? Til alle skrekk den gangen. Anmelderne skrek over seg, og de syntes det var det verste mølet. Strindberg hadde skrevet noen gang, de synes det var forferdelig. Dette hva de byr oss, ikke sant, og så videre. Det var et katastrofalarm. Mm. Men dette, sånn det jo. Vi ikke så sjokkerte nå, for vi har jo sett så mye på TV, og vi har sett så mye fæle filmer, og vi får jo ikke sjokk, da. Litt, kanskje? Ja, så, hvis du tenker på slutscenen, for eksempel. Ja, det jo det. Det jo noen sjokkerende ting her. Ja, det det. Ja.
Men jeg ser du bruker selv uttrykken I boka de, som jeg også har lest nå. Altså, du bruker veldig mye som krigsmetaforer. Ja. Altså, de går I skyttegraven og det skarpe våpen, og det vel ikke uten grunn det heller, da? Nei, altså, det jo... Det veldig ubehagelig terminologi. Altså, å bruke... Det har du jo rett I, altså, bruke sånne ord, men du vet... Jeg snakker jo I denne boka her, så snakker jeg om de tre portene du går gjennom I et forhold, ikke sant? Og disse står jo foran det som jeg kaller for den tredje porten, som du kommer ikke gjennom den med skarpe våpen. Og det, veldig mange blir jo stående her og stange og skyte på hverandre, stikke hverandre med kniv, ikke sant? Og skade og såre hverandre, skamfere hverandre år ut og år inn, ikke sant? Derfor blir de jo bare stående der, da, for de kommer ikke til en forsoning, de klarer ikke å tilgi hverandre, de greier ikke å overgi seg til hverandre, de klarer ikke å være takknemlige for det de har, så blir de stående der til ungenes og andres og egen fortvilelse, kanskje gjennom hele de siste 20 eller 5 eller 10 årene av parforholdet eller ekteskapet. Jeg har jo sett det selv, da, mine egne foreldre. Ja. Men tenker du, eller har du tenkt noen gang opp gjennom alle disse årene, når du har fått par inntil deg, og tenker at her det ingenting jeg kan gjøre? Og når du ser disse her nå, på scenen I dag, så tenker du at her vel alt håp ute? Ja, her tar disse, ja. Ja. Yes. Definitivt. Ja. Nei, altså, slike, da må man bare si dere, dette kan dere så godt. Dette vet dere alt om. Dette dere mye bedre til enn meg. Vi kan ha en 2-3 ganger kan vi snakke sammen for jeg har en tendens til å holde på alt for lenge, for jeg har liksom så håpsbærer, vet du, men når slike kommer, da må man mye fortere som terapeut kaste inn håndkle, eller være veldig, veldig streng. Ja. Men hvor ofte skjer det, at du tenker at her det ikke noe håp? Ja, det har skjedd noen ganger I løpet av min karriere I alle fall, og da har jeg brukt lang tid, altså. Da har jeg sagt noen ganger dere, nå kommer vi ikke lenger. Jeg kommer ikke lenger. Jeg har ikke flere ting jeg kan gjøre for å hjelpe dere. Nå har vi prøvd alt. Dere har gjort alt dere har kunnet. Jeg har gjort alt jeg har kunnet. Her skilles våre veier. Hvis dere klarer og finne ut av det på annen måte, og kommer over et annet spor, kom tilbake, ellers ikke. Ha det bra. Men det store flertallet kan du gjøre noe for? Det store flertallet synes jeg vi kan gjøre noe for, ja. Men ikke sånn Edgar og Alice-typer. Fordi du vet at det som situasjonen med dem, det jo at de trives litt med det, vet du. Du så jo til slutt hvor glad de var at de hadde tatt knekken på Kurt, ikke sant? Det var jo det de var ute etter. De spilte et fantastisk spill, ikke sant? For de kjeder seg jo veldig ut på den øya, de har ikke penger, de har ikke mat I huset engang, ikke sant? Det jo helt ville tilstander. De har telegrafgreier, de har ikke telefon, de har ikke nåla I veggen. Og de spiller dette spillet også fordi at livet deres utrolig kjedelig, så de gjør liksom der sånn high five på slutten der, når de har tatt rotta på Kurt, ikke sant? Og til slutt eter de ham I tillegg. Ja. Det vil jeg si, Teater Ibsen har en original vri på stil der. Ja, det var noen I publikum her som merket det I dag også, at jeg hadde en ganske original vri. Ja, veldig original vri. Men det mulig for oss alle å være Kurt? Altså, kan vi hjelpe folk I omgivelsene rundt oss, eller må man til sånne som deg på en måte som kan det? Nei, nei, nei. Altså, jeg tror ikke at hvis du har sånne venner, så må du bare stikke av. Eller si til dem når de begynner sånn, hvis dere på en fest hos venner som holder på sånn, ok, bare hold på dere, kan jo gå I et annet rom og holde på mens vi hygger oss og spiser og koser oss og sånn. Du kan ikke hjelpe venner som holder på sånn. Jeg tror veldig mange har venner som veldig fort, med en gang liksom man får satt seg ned og drukket litt alkohol og sånn, så begynner det venneparet sånn, vet du. For de skal ha vittner og sånn. Og så sitter alle venner der og holder slite med det der hele kvelden, I stedet for å ha en hyggelig kveld, må bare reise og gå da, og si nei. Dette gidder vi ikke. Drep hverandre, men jeg vil ikke være til stede. Ha det bra. Ja, for man kan ikke hjelpe, men man kan hjelpe venner som har normalt vanskelige forhold. Men da må man være deres, altså hvis man glad I det parforholdet, hvis man glad I det parret da, som venneparret, og man skjønner at de egentlig har lyst til å være sammen, men at det har låst seg litt, da må man være deres verge, rett og slett. Og så ikke være sånn veninne som da hører på henne da,
når hun sier at han forferdelig. Og, ja, han forferdelig. Jeg skjønner, jeg egentlig lurer på hvorfor du holdt ut så lenge med han. Det veldig dårlig gjort. Eller kameraten, liksom, hvis han litt lei seg fordi at han har det dårlig med kjæresten. Ja. Kast kjæringen ut, sier jeg. Altså, si sånne ting. Jeg, ikke være parforholdets verge. Nei, da må du elske begge to da, og si ordentlig. Hva, du vet at Bente helt super. Hun dama for deg. Og, eller du vet at Terje helt topp. Han mannen I ditt liv. Og nå må dere holde opp med dette her. Du kan hjelpe venner. Men hvis det blir som dette, og du Kurt, så bare kom deg vekk, med andre. Kom deg vekk, sier jeg. Ja. Men hvilke knapper trykker du på altså, når parene kommer inn og sier at vi sliter, vi, dette, her trenger vi hjelp? Er det en ABC? Er det en måte man kan starte på? En slags. Fordi du må finne, for det det vi, som så fantastisk med denne forestillingen, dette stykket her, det jo det at dødsdansen den ultimate grunnscenen som par kan havne I. Hvor det alltid repeteres, og de samme replikkene sies, og de samme bittre greiene, eller de samme vonde tingene oppstår. Men dette jo I entepotens, men dette skjer også I vanlige forhold som strever med vanlige ting. Altså hvor man, den ene som kanskje litt unnvikende av seg, havner I unnvikelsessporet. Og det som skjer da, det at den andre ofte forsøker å komme etter, eller hente ut den unnvikende, ikke sant? For det oppleves som truende at den ene unnvikende, ikke vil snakke om det kanskje, eller trekker seg, eller blir stille, eller går sin vei, eller driver med mobilen sin, eller sier jeg har ikke lyst til å snakke om det nå, eller det kommer ikke noe ut av å snakke om det, hjelper ikke noe å snakke om det. Da kan den andre ofte bli veldig pågående I sin væremåte, og jo mer pågående den parten blir, Og det ofte kvinner, altså. Ikke alltid, men det ofte kvinner. Gråter, blir sinte, anklagende, kan rope, følge etter mannen sin fra rom til rom, ikke sant? Og gå etter henne og si, du hører aldri på meg, og det nytter aldri å snakke med deg om dette. Hvorfor vil du ikke snakke med meg om dette? Sånn, ja. Har dere opplevd det, eller? Og mannen går. Ja, altså ikke alltid, men ofte fordi at det så vanskelig, og det jo ikke fordi han slem, men han vet ikke hva pokker han skal gjøre, ikke sant? Han har ikke noe I verktøykassa til å stoppe dette her, og så tror han at den, og veldig mange menn tenker jo følgende tanke, hvis jeg bare sitter helt stille her nå, så går det over. Ja, gjør det ikke det? Nei, det gjør ikke det. Ja, jeg har nok trodd det da. Ja. Ja, det jo så utrolig vanlig og så utrolig dumt, og det jo det vi når vi får inn et par som har kjørt seg fast I det der, han litt sånn, ikke tause Birgitte, men tause Birger da. Og hun liksom som forfølger og prøver å komme gjennom lydmuren og helt oppgitt. Og det jo ikke så vanskelig å prøve å på en måte hjelpe dem å se hva slags spor de har havnet I da. For det også en grunnscene, ikke sant? Og så da jobber vi masse med det I starten. Ja, så når du gjør sånn, så gjør du det, og akkurat, og hva skjer I deg, og underliggende følelser, og reaktive følelser. Og, sånn at de lærer på en måte å gjenkjenne sin egen grunnscene, sånn at den ikke blir så farlig. Så det kan ta noen timer å faktisk greie oss å kartlegge grunnscenen, som vi kaller denne fasen I arbeidet med par. Og så kan vi gå videre til liksom de dypereliggende følelsene, sånn, og føle seg skamme seg, føle seg udugelig, og bakgrunn, og oppvekst, og sånt da. Så. Men jeg la merke til I boka, så skriver du noen historier om folk du har møtt. Ja. Og en av historiene her om et par hvor hun ble syk, ja. Og han gjorde alt han kunne for å hjelpe. Ja. Men det ble ikke oppfattet sånn av begge parter, de hadde ikke samme historie. Nei, og det det som så interessant. Altså, du kan jo snakke med et par, og så kan du få to helt ulike historier om hva det egentlig handler om, og hvorfor det blitt sånn som det blitt. Og det der en historie hvor hun har vært skikkelig dårlig, ikke sant? Og har vært mye sengeliggende, og han har jo stått på som en vill for å håndtere hus og heim og unger og jobb og skole og barnehage og strevd og gjort alt han har kunnet, ikke sant? Men han har vært så praktisk flink, praktisk flink, praktisk flink. Han har aldri satt seg ordentlig ned ved senga ved henne og sagt Hvordan går det? Hvordan har du det? Hva tenker du på? Du ligger alene I mørket, liksom. Du sliten? Du trist? Hva kan jeg gjøre for deg? Mer sånn, og da tenker vi mer sånn det emosjonelle arbeidet. Da. Så hennes opplevelse jo at han ikke bryr seg om henne. At han bare liksom
sånn flink praktisk pappa og bare liksom at han egentlig ikke noe glad I henne lenger. Men han jo kjempeglad I henne, han bare gjør alt han kan for å få hjulet til å gå rundt, ja. Og der, sånne misforståelser oppstår jo, ikke sant? Ja. Og da forstår vel han ingenting av den kritikken Han skjønner ingenting av hennes anklage, og han synes det helt urimelig, for han gjør alt han kan, han virkelig glad I henne. Og han helt lykkelig for hvert bittelille framskritt hun gjør, men hun opplever at han bare, altså at han søker tilflukt I det praktiske, og egentlig ikke bryr seg om hennes tanker og følelser over hvordan hun har det. Stor misforståelse, helt feil. Så du sitter og føler på det, den, skal vi si, eller myten eller det man sier, at menn og kvinner så forskjellige fra forskjellige planeter og sånn? Altså, for meg, det jeg liker jo ikke han der som skrev den boka der. Det jo egentlig ikke heller, men jeg må jo nevne det da. Ja, nei, fordi at noen ganger så det jo helt omvendt, ikke sant? Du har jo faktisk mange menn som også sånn og sier, men kan vi ikke gjøre noe mer, kan vi ikke snakke om det, kan vi ikke reise bort, kan vi ikke gå på en date, kan vi ikke ha litt sex da, kan vi ikke kose oss litt da, kan vi ikke være et par da, kan vi ikke rive av meg buksa eller minst en gang I året, jeg føler meg så og sånn, altså det jo, han blir så lei seg at han holder på å dø for alt bare blitt praktisk og alt bare, så mange menn blir jo kjempelei seg for det, ikke sant? Og hvis hun da sier at det blir bare om sex og det det eneste du tenker på, det også helt feil han bare helt syk etter ømhet og nærhet og varme og så videre, mens hun har jo kava det helt til for seg etter alt med unger og jobb og deltids her og sånn at det mange sånne varianter også, ikke sant? Ja, ja. Men ser du mye av det der, skal vi si, den ubetenksomme setningen? Det som den ene parten ikke mente sånn, og så ble det bare noe kjempestort? Mm-hmm. Ja, ja. Det det veldig mye av, vet du. For det litt sånn at når ting kommet litt på kant da, når jeg blitt hårsårt, så skjer noe veldig rart I parforhold. Det skjer jo I livet for øvrig, ikke sant? At hvis jeg, også sånn hvis jeg har kommet litt på kant med en sjef, eller en kollega, eller en veninne, eller en venn, da oppfattes straks nesten alt det den personen sier og gjør litt negativt. Ikke sant? At du får en sånn, det en som heter John Gottman, som en sånn ganske flink og morsom parforsker, som sånne parterapeuter litt opptatt av. Og han sier at da kan det ofte bli en sånn, negativ sentiment override kaller han det, at alt det positive over på en måte strykes av det negative, så at selv når man da prøver å si noe hyggelig og si, åh så pen du I dag, eller ja, det synes jeg pen I dag, ja, og så, da alt blir galt ikke sant, eller man hører ikke det varme lenger, man ser ikke forsøkene, og man tar ikke imot fredsbestrebende handlinger, alt liksom fordi det har vridd seg, hvis du skjønner hva jeg mener, det liksom, og da kom de har begynt å komme inn I det sure sporet og da krever jo en god del selvransakelse og en del, hva skal vi si, en del kreves det at du ser deg I speil og sier nå det jeg som oppfører meg dårlig altså, nå må jeg faktisk ta meg sammen for han mannen min prøver faktisk å få til noe overleit her og nå jeg blitt så sur og jeg har gått så vranglås og nå må jeg gjøre noe med meg men det ikke lett å si det nei, men det må vi Må vi ikke? Du kan ikke alltid vente på at den andre skal løse floka, ikke sant? Du må jo noen ganger, du må noen ganger gå I deg selv, som det heter, og pusse din egen juvel, som jeg kaller det da. Ja. Ja, for å, det rappet fra Agnar Mykle. Ja. Hvor lett det å si at jeg, der tok jeg feil? Ja, det jo, du vet at det jo, hvis du klarer å si det, det jo verdens beste sånn reparasjonsmekanisme overfor en kjæreste eller en partner. Hvis du klarer å si, jeg tok feil. Jeg lei meg. Unnskyld, nå var jeg fryktelig dum. Jeg gjorde noe jeg ikke skulle gjort. Jeg sa misforstod deg helt. Jeg fryktelig lei meg for det. Da det ofte løst, ikke sant? Men det jo mange som ikke kan si unnskyld. Jeg skal jagge ikke si unnskyld, nei. Ikke noe veien med meg. Altså, hvis du har den holdningen I et forhold som blir, går det galt. Altså. Så det å kunne be om unnskyldning, det å kunne ta imot en unnskyldning, det også veldig viktig. At du, når den andre prøver å si «jeg lei meg», så forsøk å ta det imot. Det viktig. Sånn, så det vet vi at, og det jo sånn hva parforskningen viser, at par som får det til bra sammen år ut og år inn, de gode på fredsbestrebelser, og de og det jo morsomt sånn brøk som denne John Gottman opererer med, han sier at I gode forhold så det
Altså parforholdets positive økologi 1-5, sier han. Altså hver negativ episode eller sånn, må oppveies av 5 positive. Altså ikke sånn med en gang, men sånn over langs. Og at par som klarer å hva skal vi si, utligne det negative da, de får det, de har det bedre enn par som driver med ja, hvis du liksom partneren din liksom regnskapsføreren fra helvete, så det veldig vanskelig å få til et bra forhold hvis det blir sånn, alltid blir sånn gnaging og sånn uttakt da, hvis du skjønner hva jeg mener. Mm, ja. Ja, det. Har du noen hverdagstips da? Så, altså dette, her, dette paret vi har sett på scenen her, det er jo sånn, men hvis du hadde kommet inn i en tidlig fase med de vi har sett her i dag, kunne du gitt dem noen gode råd på hvordan skal det ikke komme dit? Ja, hvis de en gang var godartede, ja. Det spørs om de var, altså. De har vel vært i den første porten de også, på forelskelsen? Ja, en gang så må de ha vært gjennom den første porten, som jo er forelskelsen og gjensvaret. Kanskje, det ikke sikkert, skjønner, for det kan godt hende at det var skuffelse veldig fort, men at de likevel fortsatte sammen, fordi at det jo alltid skuffelser i starten av et forhold. Den første krangelen jo en skuffelse, ikke sant? Det sånn... eller det jeg kaller for forfallspunktet. Er det den første krangelen? Nei, den kommer lenge før det egentlig. Altså det sånn, ja, akkurat så han, du skal ha på den jakka, ja. Akkurat når vi skal ut, jeg skal vise deg frem for venninnene, ja. Mm. Det et typisk forfallspunkt. Akkurat, så da det jo sånn, hvis da, og da liksom lakmustesten da på dette, hvordan dette kommer til å gå, det hvis du da kan si du, jeg vil så, du så pen og du så kjekk, og jeg vil så gjerne at du skal fremstå som verdens kjekkeste når vi nå skal treffe vennene og venninnene og sånn. Kunne du tenke deg å ta på den andre pene jakka? Og hvis han da sier, ingen skal fortelle meg hva jeg skal ha på, da kan du pakke med en gang. Men hvis han sier, å fader, ja, jøss, jeg vil fremstå på mitt beste sammen med deg, for du verdens vakreste, og så flyr han og tar på seg den jakka, det topp. Da de på et godt spor, hvis du skjønner. Altså, da var det et lite forfallspunkt, men det ble reparert med en gang. Ja, men prøv å snu det da. Hvis en mann sier til en kvinne, skal du ha på deg den kjolen? Da vel kanskje ikke like stor effekt jo, av det. Jo, det har mannen min sagt til meg mange ganger. Skal du ha på deg den tingen der? Og da sier jeg, du synes ikke den noe fin? Nei, for det. Jeg skifter. Ja. Det går begge veier. Det går begge veier. Mm. Ja, for det, og det jo henne at koner eller kjæreste sier, synes du er fin i denne her? Og da det jo veldig mange menn fryktelig redde for å såre, da. Så sier jeg, du kjempefin, selv om det ikke sant. Da, hvite løgner må vi også ha, men hvis han hadde sagt, du kjempefin, men den andre, vet du, den sånn, slik sånn, den du enda nydeligere. Kan du ikke ta på deg denne? Da kan det hende at du synes det veldig ordentlig. Mm. Ja. Du nevnte da den første krangelen. Ja. Det ofte det som på en måte kan bli et vendepunkt, da, ved at man ser den nye kjæresten som man så stormende forelsket i et helt annet lys? Ja. Og det jo, jeg nevner et par i denne boka her, som, hvor hun, for hun har en kvinne som har vært i mange forhold, da, som ikke redd for konflikt. Som da sier til kjæresten sin at jeg gleder meg sånn til vi skal få vår første krangel, for da kommer vi til å bli mye bedre kjent, og han får helt panik, ikke sant? For han hater konflikter, og han livredd for å krangle med henne. Og så skjer jo det, ikke sant, at det smeller skikkelig, for hun jo ikke en som legger fingrene imellom, og han får jo panikk, ikke sant, han blir både rasende og vettaskremt, og de begynner å strigråte begge to, ikke sant, og så etterpå så de helt utslitt og ler som bare det, og, men han lærte jo noe, han lærte at det ikke var døden, ikke sant, han lærte at det der går an, altså, og hun lærte også noe, at kanskje ikke skrike så høyt til han, altså. Kanskje, for det som skjer da, det jo sånn som mannen min sa til meg i starten når vi var sammen, hvis jeg ropte til han, for jeg kan ha en tendens til å rope høyt hvis jeg blir sint, da sa han, jeg får gips i hjernen, ikke sant? Og det betyr jo, det jo freeze, og det jo sånn fryktsenter som da bare slår inn, så man skal være litt sånn passelig, passe litt på hvem du, hvem den personen du sammen med? Altså, hva tåler vedkommende, altså? Av høy lyd eller tilbaketrekning og tavshet, for noen blir veldig redde av tilbaketrekning og tavshet. Fordi jeg ikke vant til det, fordi jeg kanskje vokst opp i et hjem hvor det ble brukt som et våpen. Altså straffing med tavshet. Eller de vokste kanskje opp i et hjem hvor
det var helt vanlig å krangle og rope og ha litt høy temperatur, og at sånn taushet og unnvikelse og stillhet skummelt. Ja. Så det klart at man det veldig mye par ikke skjønner av hverandre før de har vært lenge sammen. Og mange skjønner ikke noe da heller, vet du. Så vi kan si liksom på 15 år at kan ikke du bare gjøre sånn, eller kan ikke du bare bli litt mer sånn? Og de skjønner ikke at sånn ikke han, eller sånn ikke hun. Det interessant, altså. Hvor tungnemt det noen ganger. Jeg må bare si også til publikum her i dag, så dere vet det, at i dag når vi sitter her og snakker nå, så dette også en del av en sending som går på Varden.no, men ingen i salen blir filmet, det bare Sissel og jeg. Og det vil altså si at hvis noen etter hvert har lyst til å komme med noen innspill, så kan dere gjøre det uten frykt for å bli outa på Varden.no akkurat nå. Når dere sier det, altså. Men altså det vi snakket om i sted, altså den ballasten man har med seg når man går inn i forhold, man går inn i et nytt forhold, man har en ballast, og så opplever man et eller annet som partneren sier, så tar man fram en eller annen historie man har hatt før. Ja. Og det også en del av de ting du skriver om. Ja. Den lille setningen som på en måte fikk hele forholdet til å bli annerledes. Ja, det et par hvor hun jurist, eller altså hun vel i ferd med å utdanne seg til å bli jurist, og har på en måte gjort klassereisen, da, for hun kom fra en familie hvor det å være skoleflink var liksom bare latterlig. Altså far og bror veldig sånn praktikere, og hver gang hun var flink og sånn på skolen og fikk til noe, så ble det liksom sånn, tror du det noe? Altså var veldig sånn, så hun vokste opp med mye sånn, litt sånn ydmykende bemerkninger hvis hun var flink. Og så treffer hun denne fantastisk flotte fyren, de blir et par, han backer henne veldig, og de har det kjempebra. Og så et stykke ut i forholdet, før de liksom igjennom den andre porten, da, som et trosprosjekt egentlig, at de begynner å tro på at dette kan virkelig bli noe, så hun veldig ivrig, og forklarer noe detaljert fra jussen og sånn, og så sier han, litt ironisk, så ble du litt vel ivrig, du ikke så interessert i alle de detaljene. Og da slår det inn i henne, ikke sant, fordi hun har denne bagasjen, og det synker i henne, altså. Og plutselig så kjenner hun at hun ikke trygg allikevel, hun har trodd at hun har kommet hjem da, i dette forholdet, og så kjenner hun plutselig på den samme gamle følelsen av å være liten, å være dum, å være ydmyket, og blir veldig, veldig redd og veldig, veldig stille resten av den kvelden. Og hun går da og har sånne tanker om at dette kommer ikke til å gå likevel. Altså, og så skjer jo det fantastiske i det forholdet der, da, at han sier ingenting i den situasjonen, så ser han utover ettermiddagen og kvelden at hun blir veldig stille og veldig annerledes enn hun pleier å være. Og så sier han, når de står på kjøkkenet, du er så stille, er det noe i veien? Og da blir hun veldig glad, fordi da føler hun at han har sett henne likevel, så hun begynner å hulke og gråte veldig. Og da blir han vettaskremt og roper, herregud, hva i veien? Er det noe galt? Er det slutt mellom oss? Skal du gå fra meg? Han får helt panikk, ikke sant? Og da gråter hun enda mer, og da blir han enda reddere, inntil hun får dratt ned på en stol og sagt hva det handler om. At hun ble bare så glad fordi han så henne, og dette, da faller de i hverandres armer, og så det på en måte løst, og de kommer videre i sitt forhold på den måten. Han lærer noe om henne som han ikke visste, for han trodde at hun var råtøff, han visste ikke at hun var det mest på utsida. Men han avviser henne ikke det hele tatt, han skjønner bare noe mer om henne enn det han skjønte fra før. Og da går disse gjennom denne port 2, som jeg kaller det, som handler om å virkelig begynne å tro på det kan bli oss. Ja. Og hva får noen til å tro på at det virkelig kan bli oss? Ja, det sånne opplevelser som det, for eksempel, at du rett og slett, at man klarer seg gjennom disse sannhetsprøvene, da, som det massevis av tidlig i et forhold. Altså, tåler du meg som jeg er? Tåler du nattsidene mine? Liker du liksom mora mi og faren min? Eller tåler du å være med hjem der på middag, i alle fall noen ganger i måneden?
Altså at man känner att att man vad ska vi säga si, att man tåler att man är kanske inte det överjordiska individet som man trodde att den andra var I starten då. Alltså för det där när man börjar att skönna, acceptera och trivas med att man lever sammen med ett jordiskt människa då. Och inte ett sånt inte ett sånt idealiserat figur för den man idealiserar varandra väldigt I starten och ser ju inte något särskilt man ser inte någon av de dåliga sidorna av varandra det är också för de I starten så så är vi så vad ska vi säga si, sträcker oss så långt vet du vi lägger oss med smörsia upp och vi tolererar allt och vi för det tidlig sånt kärlek är ju sånt växtprojekt alltså själva ditt växer och du känner att nu har jag blivit helt ny jag har blivit så tolerant jag har blivit så snill ja. Och jag liker och liker friluftsliv jag som aldrig har likt det. Blir gärna med på telttur. Jag blir gärna med på telttur I snöhula. Och han kan liksom bli med på ting han aldrig har varit med på förr och vara med och se på ett stycke av Strindberg på Teater Ibsen, ikke sant? Som han förr tänkt glöm det. Men med henne kan han bli med hit och så kan han ju då komma till att tänka att han har blivit helt ny, att allt det gamla är borta, han har blivit en helt ny man, ja. Och så går det ju någon uker och så faller vi lite mer på plats eller månader I lite tillbaka till den vi faktiskt kanske egentligen är för det är väldigt slitsamt att vara så charmerande hela tiden. Ja. Och där då kommer prövningen, ikke sant? Och där då man finner ut blir det ett varigt förhåll eller blir det med detta. Men det är ju väldigt deilig att bli innanför den port 1, det är väl den som är brusen och flott. Vidunderlig att vara där alltså och bara vara förälskad, ikke sant? Men ja, man, men hur länge kan man vara det? Ja? Dödsförälskad och ha hjärtebank och vara törr I mun varje gång du ser en person och inte få sova om natten och bli tynn och inte greja att arbeta och vi orkar ju inte det mer än 3, 4, 5 månader. Eller bo I tält ute I friluftslivet. Eller bo I tält ja. Eller bara säga si ja till allt och du klarar ju inte det I oändlighet, vet du, på ett eller annat tidspunkt så landar du lite grann och där är frågan liker vi varandra fortsatt? Mm. Kan vi begynne å tro på at det kan være at vi kan få til noe stort her. Det vel de som da går gjennom den neste porten, altså går inn gjennom den porto som ja. Virkelig liksom har skapt et fundament. Da begynner vi å snakke om kjærlighet, ikke sant? Da begynner vi å snakke om at noe som større, altså da begynner egentlig det par å skrive på selv, altså parforholdsbiografien sin sammen, ikke sant? Da begynner, da begynner skapelsesprosessen egentlig, det, altså skapelsen av det store vi da, egentlig. Og det det mange som får til det veldig bra altså. Men så vet du skjer det noe, vet du ja, hva skjer? Ja, det skjer at tiden går så skjer det at man får barn og det jo kjempefantastisk og helt vidunderlig og helt forferdelig for, det skjer, for da skjer det så store forandringer for så mange par synes at det strever med det altså å få alt, få hele kabalen til å gå opp og man kan bli syk, altså det kan skje ting på jobben, det kan skje ting I livet, hvor man skuffer og sårer hverandre, og så det en ting som skjer I nesten alle forhold, og det at man begynner å se på den andre som en selvfølgelig del av tilværelsen. Du utforsker ikke den andre noe lenger, altså det gjorde I starten av alt interessant. Alt var spennende med den andre. Da kunne man utforske og alt, alle detaljer ved deg var interessant, og hva du gjorde gjort, og hvor du kom fra, vennene, hva du tenkte, følte og mente, og hvor du hadde vært I verden og alt sånt. Etter hvert så gidder du ikke å spørre om noen ting, vet du. Du bare sier, du, ta og hent mjelka. Du har glemt å kjøpe brød. Herregud, hvor mange ganger skal jeg si det? Fy fader, sløv type. Ja, du liksom der, da. Men så det jo likevel, altså, man sitter jo hele tiden med følelsen at noen får det jo til. Eller I hvert fall til synlig at noen får det til. Jo. Og folk har forskjellig. Noen blir stormende forelsket gang etter gang. Andre finner ingen. Noen klarer seg gjennom et langt ekteskap. Ja. Vi jo så forskjellige, men det noen fellesnevnere likevel, som du ser? Ja, for du tenker på de som får det til over tid. Ja, så, ja de som får det til over tid. Ja,
Altså, jeg tror, det jo en, mange av de som får til over tid litt bedre til å tøyle seg da, enn andre. Altså, de greier å holde kjeften sin noen ganger om ting som for noen ganger det best å holde kjeft. Ikke sant? Ikke det at du ikke skal ta opp ting eller snakke om ting, men rett og slett lytte forbi en padde, som jeg kaller det. Altså, du får lyst til å slippe padda ut av kjeften. Sånn, du får lyst til å si noe grusomt, sånn som disse her på scenen her har gjort hele kveld. Og så lar du det være. Du lar det være. Akkurat som du sender, du får lyst til å skrive en mail til en sånn, sånn jævla forbanna, og så tenker du, skal jeg sende den nå til sjefen, ikke sant? Og jeg har aldri hatt en dårligere sjef enn deg, Kåre! Så venter du litt med den, og du sover litt på den, og det var veldig lurt, for da beholdt du jobben, ikke sant? Ja. Og det kan man også noen ganger gjøre med kjæresten, at man virkelig tar seg en bolle I stedet altså, for å si alt det. Ja. Og så merker vi nok, så våkner du dagen etter og tenker, jøss, herregud, så sint jeg var I går. Han jo veldig bra, mamma. Han jo en kjernekar, han jo søt, for da ligger han der og sover ved siden av deg. Og med hvite luggen der, og så han jo søt, ikke sant? Du tenker, nei, men han jøss, nei, så slem jeg, så gretten jeg, så vanskelig jeg Ja, tøyling en fin ting. Og det andre at du, hva skal vi si, at du utforsker selvfølgelig den andre ganske mye. Og det som funker I mange forhold, det at du litt, du slutter ikke å være litt beundrende. Og at du kan si pene ting om partneren din til andre og til vedkommende. Og at du kan beundre, si, altså at man kan bekrefte hverandre litt mer, si at du god på dette her, altså. Fy fader, du kan lage mat, altså. Eller du veldig søt akkurat nå, synes jeg. Og så gjør jo ikke folk det. De bare går der og tråkker og sier ikke sånne litt fine ting, ikke sant? Og så tenker de at det skal vare likevel, vet du. At det skal vare 5 år til, 10 år, 15, 20 år og inn I aftensangen uten at den andre får noe særlig I det hele tatt. Det går ikke. Ikke I dag. Det gikk før. I gamle dager. Ikke nå. Men det var kanskje ikke så bra at det gikk før? Altså, det var kanskje noen som ikke burde vært her? Ja, men jeg skal si deg en ting. Hvis du tar eksempelet med mine foreldre, da, far som sa, har du tatt fanden på ryggen, må du bære den fram. Jeg veldig glad for at han gjorde det. Det søsteren min også. Fordi hvis han hadde funnet seg en annen pen dame på jobben, og fartet av gårde, hvem skulle da båret fanden på ryggen? Søsteren min og meg, altså. Det hadde vært, vi hadde vært så takknemlige overfor far. Altså, begge foreldrene døde, altså, og de kan ikke protestere på dette. Jeg mener jeg har lov til å si dette nå, for jeg sier det at godt hjerte forstår dere det. At det ikke ondskapsfullt ment, men at det viktig kunnskap. Fordi han bar byrden, han var glad I henne, altså. Han var det. Han sluttet aldri å fortelle om den gangen han traff henne I Horten og var fra Notodden for den gangen, for det rett under, altså under krigen, siste året, 1945. Og han satt på, det var sånn, de bodde jo på hybel den gangen alle, ikke sant, uten kokemuligheter som det heter, og det var jo noe dårlig mat på noen kaféer og sånne spisesteder utover de spiste, og så sitter han der sammen med en kompis og spiser noen fæle greier, noen kålrabi stekt I tran eller hva det var de fikk, sånne deilige ting som vi har hørt om, som virkelig frister. Og så kommer altså den damen inn, ikke sant? Mutteren var utrolig pen, da, med sånn svært hvitt smil, og han holdt på å dæve, rett og slett. Altså. Og det fortalte han stadig om, og det klart at det var kjærlighet der, ikke sant? Men vi er glad han holdt ut. For hun hadde, skjønner du, det har jeg glemt, mor hadde svart belt I taushet. Og røyka så sted uten filter på kjøkkenbordet med sånn tordensky. Så det var jo heller ikke gøy for oss søstrene som trippet rundt der og sånn. Men de holdt ut med hverandre. Så innimellom, etter at det hadde vært dårlig vær der hjemme en god stund, han spilte gitar, fatteren nemlig. Så kom han hjem noen gang fra jobben da, 16:30 kom han da. Da skulle maten stå på bordet. Men I stedet for liksom da kreve middagen en gang, så tok han gitaren og så sang han. En trall, og så hørte vi henne synge på kjøkkenet. Og da kunne vi, døtrene, vi pustet lettet ut. Faren over for denne gang. Ja. Så det mange slags kjærlighet, som Jan Eggum sier også. Så jeg glad for at de holdt ut med hverandre, selv om mye var smertefullt der, for jeg tror det hadde vært mye verre for dem å prøve å få til et liv uten hverandre. Hvordan I all verden skulle de få til det? Jeg har egentlig ikke lyst til å stille spørsmålet. Det for mange som gir opp for lett? Men det jo litt naturlig da, når du sier det på den måten. Du skjønner det at
de som har vært sammen veldig kort, og hvor de ikke har funnet sted, vi kan kalle det en sånn grunnleggende tilknytning, da, altså som virkelig at du kjenner at du knyttet den andre med et emosjonelt bånd, altså det tar tid før man egentlig føler, det tar ofte et par år, for du føler at den andre ditt trygge sted. Du kan være begeistret og forelsket og sånn, men det tar tid før den andre på en måte blir en ordentlig havn for deg, altså. Men de som har der hvor det har funnet sted en sånn grunnleggende tilknytning og du kjenner at den andre på en måte ditt trygge sted og du har utviklet et vi sammen med den andre altså en indre sånn parskikkelse da, der du og meg liksom det vanskelig å bryte og det kan se veldig fort, det kan se sånn veldig lettvint ut når folk går fra hverandre men da har det vært knekkpunkter, tristest, da har det vært skuffelse, har det vært en sånn nedbyggingsprosess, en sånn avelskingsprosess over kanskje mange år. Men det kan se ut som det skjer sånn brått, at den som da utbryter den, eller den som går, bare gjør det sånn helt spontant, og egentlig ikke har tenkt på noen ting, men da har det foregått noe I den personen i mange år, og jeg vet at for de sliter veldig, går I terapi, jobber som bare det årevis må få det til, og til slutt så gir den ene opp, altså ikke begge samtidig. Det noen få ganger så sier par til hverandre, dette siste jula, det vi klar over, nå orker vi ikke mer, takk for oss snart, eller dette siste sommeren, vi kaster en håndkle. Og det klart at hvis du har synkrone oppbrudsprosesser, det best. Men det har jeg ikke sett så mye av. Nei, det sjelden, kanskje. Det sjelden, altså. Det ofte sånn at den ene lengter mer ut enn den andre, og så får vi de vonde konfliktene, da, som de jobber masse med på familievernkontoret, for eksempel. Ja. Mm. Det sitter folk her I salen som jobber masse med det. Hjertrud som sitter der. Ja. Mm. Det, altså, jeg vet ikke, men det beste på en måte å bli I, når man har gått gjennom port nummer to, aldri beveget seg mot tre, eller det... Ja, vet ikke, altså hvis du kjenner at du blir stående og stange foran port 3 med sverd og kniv og øks og bomber, granater og til slutt det ferdig med å bli vampyr, da, nesten sånn. Så det klart at noen må gi opp. Noen må gi opp, altså. Men det er også litt sånn at hvis du klarer... den der, å gå gjennom den porten der, altså grunnen til at jeg bruker det bildet at du, den tredje porten at du, å legge ned våpen at I gamle dager så var det et våpenhus I alle kirker at du kom ikke inn I kirken nå ikke jeg veldig religiøs av meg altså, men du kom ikke inn I kirken med skarpe våpen du måtte sette dem igjen I våpenhuset og det litt den metaforen jeg bruker da du må sette dem igjen der for å kunne komme inn og sette deg på kirkebenken og være I et hellig rom og det må også par gjøre hvis de skal få til et bra liv etter at de har strevet mye kanskje og såret hverandre masse og slitt og sånn så må de på et eller annet tidspunkt holde opp med det altså I alle fall det verste og det vondeste legge fra seg våpnene og bli mer forsont, greie å tilgi hverandre, greie å ta imot tilgivelse, greie å være selvoppgivende. Og det har jeg sett at mange har fått til. Og jeg husker en kvinne sa veldig, da hadde hun og mannen vært separert en stund, men hun ba om godt vær og ville ha han tilbake, for som hun sa, ja, fader meg oppdratt, han blitt en jævla bra mann, og ingen andre skal få ham. Og det var veldig lurt. Og de... lever sammen nu og har det kjempebra og jeg synes jeg ikke kan si hvem det altså det veldig det kan jeg ikke men det klart at veldig mange som går også vet du, de angrer og vil hjem igjen ikke sant? Ja, og da kan det være for sent kan være for sent og noen ganger så kan det gå fordi det sterke bånd altså veldig sterke bånd I veldig mange forhold men det betyr ikke at ingen bånd skal brytes det betyr ikke det altså for noen ganger så tror jeg det best for alle der har jeg et oppfølgingsspørsmål men jeg lurer på blant folk som sitter her I dag tror du det noen som tør å stille noen spørsmål? Jeg vet ikke det veldig velkommen til å gjøre det ja, der det, skal vi gjenta spørsmål derfra en av partene finner en annen. Det jo veldig mye sjalusier, utroskap, og man kan bli fødselsforelsket en annen fordi man ønsker den første porten enda en gang, ikke sant? Ja, altså det hun sier, det at det jo mange ganger sånn at...
den ene parten finner en annen og ønsker seg en ny lidenskap, ikke sant? Og ønsker seg å være liksom gjennom den første porten en gang til og oppleve forelskelse og oppleve å bli ordentlig sett og tindre og føle at du vokser og alt dette, ikke sant? Som du sier, ja, det klart det. Men dette ofte en sånn Det er mye utroskap, altså det veldig mye at man finner en annen, og så da spørsmålet, og det har en siste bok jeg har skrevet, handler om det. Det handler om det, og hvor, om det handler om hva psykologien I løsrivelsesprosesset, fordi det ikke alltid sånn at det den du har funnet på utsiden som årsaken til at det går galt. Noe har ofte begynt før det, noe har vært vondt før det, og ofte en sånn følelse av å svinne litt hen. Altså det kan gjelde begge parter, ofte en følelse av å blekne, at da det selve som liksom vokste så veldig sammen med den kjæresten I starten, krymper etter hvert, at du føler deg ikke sett, du føler deg ikke forstått, du lei deg hele tiden. En som heter Francesco Alberoni som har vært opptatt av å skrive om kjærlighet bestandig, han sier at det som ofte skjer med mange før de forelsker seg I en ny, det at de går rundt en følelse av å være betydningsløse. Altså at de føler at du synes ikke det noe spesielt med meg lenger. Altså jeg ikke noe flott for deg lenger. Og da man, skal vi si, da man I en førforelsket fase plutselig igjen, og man kan bli litt mør, da man kan bli så mør som en velhengt biff, ikke sant? Så hvis noen da ser på deg, på jobben, eller på fest, eller på teater, eller du ser en gammel flamme I liksom teaterkø, du vet at han skilt, og han... og du nedstemt, det dårlig, ikke sant? Og han sier, eller du drar på skolejubileumsfesten. I en slik tilstand. Det meget farlig. Ja, og da møter du Bjarne, vet du, som sier, eller Bente, som sier, du jo akkurat den samme som for 25 år siden. Du er jo like flott. Skulle ikke ta en kaffe en dag? Ja. Så har du det gående, men det ofte en sånn, det ofte en forutgående en sånn nedbyggingsprosess forut for en ny forelskelse, ikke sant? Og det sier ikke jeg fordi det skal være en unnskyldning for at folk går inn og utro, men det ofte det som ligger bak, og ikke nødvendigvis at du traff Bente på skolegjenforeningsfesten, men det var fordi du I utgangspunktet følte at du var blitt litt verdiløs. Var det et svar som du kan leve med? Ja. Nikker. Ok. Det noen flere I salen? Bare å komme deg, ikke være beskjedende. Ja. Nei, jeg tenkte litt på det du sa I sted med å holde kjeft, og liksom svelge. Ja. Altså, men du, det var litt enkelt når du sa at man våkner neste morgen og tenker om, ja, men der ligger du vakre. Men fordi sånn det jo ikke alltid. Det jo at svelger du den familien, så har den så utrolig behov for å... Ja, ja, jeg helt enig I det, at det der å svelge kameler, det... Nei, men du skjønner det, til og med, altså, det helt klart at hvis man gjør det vanemessig, så blir det en fryktelig svær bulk på det teppet. Hvis du feier under og feier under, og du stadig går, det stadig vokser I deg, ikke sant? At du lei deg, misfornøyd og sint. Da må du til slutt si det, altså, ellers så vil dette være veldig ødeleggende, men veldig mange så raske til å si vonde ting. Altså, de kan slenge ut av seg. Jeg kan si sånne ting. Jeg var mye verre før. Jeg blitt bedre. Mannen min der. Det? Ja. Og det, men jeg, det mer det jeg tenker på. Ikke de veldig alvorlige tingene, men sånn at du ikke skal slenge ut av deg ting. Sånn som du har flass I barten og sånne. Sånn. Det var forresten fantastisk. Tusen takk til dere som ble vampyrer på scenen der. Det var utrolig. Ja, nei da, men jeg absolutt men det en grense. Altså for noen skal si alt, vet du. Ja, og det noen litt sånn fra sifra helvete. Skal si fra alt. Ja, det kan vi la være med noen ganger. Ja. Vi skal snart Sissel begynne å runde av, men jeg må bare spørre, det, altså, bare så vi ikke går ut herfra, har det deprimerende ved både stykket og de tingene som har blitt sagt med oss, så kan vi vel si at det et håp også, det et håp for kjærligheten. Ja! Og vi ser det. Ja, det gal? Ja. Det håp for kjærligheten, ja. Mm-hmm. Altså det som ja, det håp for kjærligheten. Det som litt vanskelig for tiden, det at alle skal treffes da på Tinder og Happen og sånne apper og sånt, og det skaper jo en annerledes form for forbeholdenhet som ikke min generasjon og de eldre enn oss
trengte å mase og tjase med. Før, nemlig dere unge, så var det noen der for alle. Du kunne være så skakk og skjev du ville. Alle fant en kjæreste. Nå det annerledes. Altså, fordi, og hvorfor det sånn? Jo, fordi valgmulighetene nå etter hvert ganske så legio. Veldig mange. Og noen får jo sånn betennelse I tommeltotten av å sveipe på Tinder. Altså, de får betennelse helt opp I skuldra av å sveipe med den tommeltotten på Tinder og se på bilder av folk som de lurer på om de skal treffe eller ikke. Og så treffer de mange. Og mens de sitter og snakker med en hyggelig person på kafé og tar en kaffe her, rett og slett på Elvebredden for eksempel, I forskeren eller sånn, så har de tre andre kandidater I mobilen sin I lomma, ikke sant? Og det klart at da får du aldri sjekket ut, kunne dette kanskje bli noe fint? Dere som eldre her, dere tror jeg vi slipper vel dette, det ikke? Men jeg tror veldig mange unge strever med å finne seg en ordentlig kjæreste. Så det som skulle gjøre det så mye lettere har for noen da, gjort det vanskeligere rett og slett, men det håp for kjærligheten. Det en veldig bra sluttreplikk, og siste gran. Hjertelig takk skal du ha. Tusen takk, Eirik.